Vil du ha det? Så kom og hent det! Kommer kebabgangen bli klar? Ja! Jo flere, jo bedre! Vi må få tak i det dekket! Noen ideer? Bare én! Klappen i! Hei! Det ser ut som Petter er på vei til! Verkstedet? Spenn deg fast og gjør deg klar til neste del av omvisningen, Ragnar. Er du klar til å se hva den gamle turbobalja kan gjøre? Men hva med seremonien til borgermesteren? Beklager det der. For å skru unna er det bare å ta tak i den kjettingen der og gi den et røsk. Nei! Oppsann! Ta rattet! Hvor skal du hen, da? Dra ut proppen! Avløsproff! Ja, hva syns du, da? Jeg syns at vi må dra til borgermesteren før vi går glipp av seremonien. Men hvor er Mikken? Altså, du skjønner Mikke! Oi, ja da! Petter! Kom til pappa! Nei da, du!